bakvind kontra de som hopper foran meg som har oppdrift. I tillegg er lavere fart. Får vi se da, mannen som har verdensrekord. Åh, Remen Evensen er verdensrekord ut her. Hvordan ender dette da for Remen Evensen? Hoppet ikke det andre hoppet. Han hopper godt igjen. Han hopper eventyrlig langt. Er det ny verdensrekord? Er det ny verdensrekord? Dette er nesten utrolig at dette skulle skje. Hvor langt er det? 46 og en halv meter. To verdensrekord. Det er helt kjempehopp og fine forhold. Det er ingen som flyr sånn som Johan. Det er helt herlig. Igjen går han lavt. Han presser rent der og treffer vinden veldig fint. Og så skyter han ut fra bakken og står på igjen som han gjorde i rekordhoppet sitt. 246,5 meter. Og nå tror jeg sannelig det er mulig å stå på 250. For en PR, for Vikersund, bakken, renne og alt mulig som skal skje. Ja, dette er slik vi skal ha skihopping. To verdensrekorder her i Vikersund av Johan Remen Evensen.